er veldig glad i å være på havet, og veldig glad i alt som har med båt å gjøre. Og så synes jeg det er veldig givende med å gjøre frivillig arbeid. Det er masse forskjellig frivillig arbeid man kan holde på med, men havet er liksom min arena da. Så da ble det Redningsselskapet for meg, og det synes jeg er skikkelig givende. Jeg heter Caroline Evensen og jeg er matros i Oslo-korpset som holder til på Lysaker i Oslofjord. Redningskorpset i Oslo, vi er ca. et par og 50 stykk som jobber frivillig der på ettermiddagstid og i helge. Og vi har to redningsskøyter pluss et par ekstra fartøy som vi kan bruke. Og vi holder til i området innerst i Oslofjorden. Fra innerste kroken i Bunnefjorden og ut til mot Oscarsborg, der neste redningsskøyte ligger. Vi er gjerne en eller to matroser ombord når vi drar ut, i tillegg til en bestemann og en båtfører. Og min rolle ombord da, som matros, det er å utføre det arbeidet som gjøres på dekk. Det er enten å hjelpe båter i gang med å få litt strøm, eller å gi dem bensin eller diesel hvis de har gått tom for det. Eller å sette slep for å dra båtene inn der de hører hjemme, eller å gi medisinsk assistanse, som vi også har fått en god og grundig opplæring i. 2022-sesongen så langt i år, den har vært ganske travel. Selv om vi merker nok kanskje at det er litt mindre båter på fjorden i år enn det har vært de to siste årene, som kanskje henger sammen med både mange som har kjøpt seg en ny båt de siste to årene og litt høye drivstoffpriser. Men det har vært en kjempespennende sesong så langt. Mange oppdrag her inne i Oslofjorden og mange fornøyde folk som vil hjelpe. Jeg har vært nysgjerrig på Redningsselskapet egentlig ganske lenge, og jeg begynte vel egentlig med å prøve å få ungene mine som er tenåringer til å kanskje de skulle søke seg inn her, for jeg var ikke klar over at jeg kunne gjøre det med full jobb og familie og alt, men det kunne jeg altså. Så nå bruker jeg fritiden min noen kvelder og noen helger til å gå vakt på redningsskøyta, og det synes jeg er kjempespennende.